Det är lite fördelat utåt här, ja. Ja, så det är väldigt gott.
Pode defender. Thank you.
Mantap. Thank you.
Thank you.
Ja, dere kan fortjene. Jeg skal ikke si noe om det. Har jobba for dem. Har jobba for dem. Det har du jobba for, Espen. Det helt klart. Gratulerer. Femteplass, Bent Philip Gundersen. En av Sander Motorsport. Fjerdeplass, Kjell Ivar Øvrevold. NFK Nordbyblad start. Tredjeplass og opp på pallen i NRK Tønsberg, Andreas Knetten. Hadde det ikke vært på øra, så hadde spillet gått rundt. Det er det helt sikkert. Det er veldig moro å se. På andreplass i NRK Flugberg, Tor Ingar Nygaard. Så er det vår mann som han kaller seg selv en evig toer. Og jeg finner ut grunnen, Espen, hvorfor er en evig toer. Du driver jo med litt harajakt, og da er du vant til å ha hisset som los, men nå klarte du deg faktisk på begge nå. Vinner NRK Kosmo, Espen! Det var knust toppen da, Andreas. Det var ganske.